Hei, ja, god dag, god dag, god dag. Det har seg sånn at laptopen min, den hadde egentlig tatt kvelden, men jeg er sånn som alltid vil prøve å reparere. Så jeg begynte når klokka var nesten 8:30 å fikse på denne PC-en. Så det jeg prøver på da, er jo å resette hele PC-en. Og det betyr at jeg trengte ikke å fjerne noen ting av de tingene som var inne i dokumenter eller bilder eller noe sånt. Og det gikk jo greit, det. På en måte. Det tok sin tid. Det tok mange timer. Nå har vi bare så vidt begynt. Og tida gikk og tida gikk og ja, klokka gikk og var klokka blitt 3:30. Minuttene snigla av gårde og ja, og Ranveig er jo evig optimist. Det skal være visst. Timene gikk, og i dag når jeg sitter her og legger på lyd, nå snakker jeg neste dag. Jeg sitter og ser på hva jeg gjorde i går. Og jeg sitter her og har kjempevondt i halsen. Og da mener jeg vondt og vondt i halsen. Og samtidig som jeg har vondt i halsen, så har jeg på en eller annen måte vrikket foten. Så jeg kan ikke gå. Det er så dumt. Og så sitter jeg her og ser på dette dumme her. Ja. Men ja, det begynte vel å regne òg ute i går, tenker jeg. Ja, det regna og regna voldsomt. Så det var like greit å sitte inne og se dum ut, tenkte jeg. Ja. Og her går maskinen. Jeg klarer ikke å lese hva som står. Don't turn off your PC. Ja, så ser dere klokka har gått. Det nærmer seg da 12 her. Jeg begynte 8:30, så jeg gikk ut og kikket litt på været. Og da var det plutselig fine sol og greier. Ja. Og det gjør vondt når jeg har vondt i øret, og jeg har vondt i halsen. Fordi at Ariel var her, og hun hadde ørebetennelse. Og hun var syk. Og jeg er smart, så jeg har besøk av en liten unge når hun er syk, sånn at jeg òg blir syk. Så nettopp har jeg vært syk. Å, guri, jeg er så lur. Men det som er så bra, det er til at jeg alltid er i godt humør. Uansett hva som er galt, så får det ikke ødelegge dagen min. Det er med tåle vondt i øret, tåle vondt i halsen, tåle vondt i foten og tåle at det regner ute. Se der har klokka blitt 12:30. Og det fortsetter og det fortsetter. Og den snurrer og går, og i løpet av fra 8:30 til 12:30 så har det bare Hva skjer nå? Å ja. På all den tida der så hadde han bare lasta inn, jeg tror det var lasta ned 9% eller noe sånt. Og ute er det høst. Jeg måtte gå ut av og til. Da hadde jeg ikke vondt i foten. Jeg forstår ikke hva jeg har gjort den der foten. Jeg har vondt helt nede i ankelen, sånn at jeg kan ikke gå på den foten. Men det er verre å ha vondt i halsen og øret enn det er vondt i foten. For når du har vondt i foten, så kan du holde deg i ro. Når du har vondt i øret og halsen, spiller det ingen rolle hva du gjør. Om du henger i taklampen, så har du likevel vondt i halsen. Så nå er altså klokka blitt over 13:30. Dette var i går, ikke i dag. Og det regner og det regner. Ja, for det var fint vær, så regner det litt. Så blir det
Det er fint igjen senere. Hva er det for noe? Undoing changes. Hvorfor gjorde jeg det? Det var dumt. Det var der jeg tror jeg gjorde noe dumt. Filler nå. Ja, ja. Gjort er gjort. Da kom jeg ferie der, så jeg trodde at høvdingen kom med, men jeg gjorde ikke det. Og her begynner jeg å sjekke ut ting for å se hvordan ting virker. Klokka går, og nå er det blitt 6:15 på kvelden. Etter meg er litt sliten nå, på en måte. Og der får jeg en beskjed opp. Ikke noe kjekt. Og så sjekker jeg batteriet. Da får jeg beskjed om at batteriet er gående. Så det må jeg skifte ut. Ja, jeg har altså stående i strømmen hele veien. Så prøver jeg dette her. Prøver alt, vet du. Inn på alt. Jeg ødelegger vel mer enn jeg har gått, tenker jeg. Der står det da at den Windowsen jeg har, den er altså gått ut av dato, sånn at han vil ikke laste ned oppdatere. De er der for å hjelpe, ja. Jeg prøver jo å finne noen som skal hjelpe meg på nett, men det hjelper jo ikke. Jeg kan ikke se hva som skjer, men jeg klarer ikke å forklare alt, for jeg husker ikke alt engang. Men det var det alt jeg holdt på med i går, og nå er klokka blitt 8:30 om kvelden. Så nå har det altså gått nesten 2 timer til. Ja, sånn er det med den saken. Hvorfor filmer jeg den klokka så lenge? Hva det vil si? Ja, og så forsøkte jeg å finne sånn serienummer-ting, eller key, som det heter. License key. Men jeg klarte ikke å finne den nøkkelen. Den hadde jeg antageligvis revet av, den lappen som sto på PC-en. Men så fant jeg ut at vi hadde sånn digital key, og til slutt så fant jeg ut av det, men her hadde jeg ikke funnet ut av det. Plutselig så fant jeg ut at jeg kunne bruke PC-en etter en stund. Da kunne jeg gå inn på nyheter og sjekke ting. Så han virker, han går. Og han kan gi meg lese nyheter og sånne ting, men det er masse ting jeg ikke kan gjøre. Blant annet, jeg kan ikke oppdatere den. Så den vil ikke gå veldig lenge. Jeg prøvde å se noen YouTuber i går. Klikket på værbloggen og litt sånn forskjellig. Prøvde jo på dette her. Og den gikk jo, på en måte. Men det varte ikke lenge før det begynte å hakke. Jeg er trøtt. Jeg har ikke sovet godt i natt. Skal vi se. Nå ser vi vel snart at det begynner å hakke. Der er det noen nyheter, tror jeg. Der fant jeg ut at det var trøbbel på Facebook, for jeg var ute på Facebook på mobilen min. Så fant jeg ut at det var noe galt med den, og da fant jeg nyhetene her ute. Nå var jeg inne på denne bloggen igjen, og der. Nå begynner denne og TV-en og nei, PC-en og hakke. Plutselig så stopper vi det og noe sånt. Akkurat når det der kjekke fjeset fra Knut går kommer frem, så begynner den å skape seg. Plutselig så gikk han bare som et gammelt tog. Se her. Ser du? Bare i.
noe hele veien. Dritt gimbalen, han holder ikke. Så jeg klarer å rotere sånn som dette. Og der kommer han snart på seg nå. Da skjønner han det. Nei, det var jo. Det var jo. Men en gang jeg stopper. Nei, da ga jeg opp det. Hva har sett nå da? Ja, og en ny dag. Det er dag. Og nå prøver jeg på noe nytt. Han ville jo ikke oppdatere, så jeg prøvde noe nytt. Og gjette jeg skal gjøre. Jeg skal fjerne hele mirakelse. Jeg bryr meg ikke om alt som ligger på PC-en. Jeg tar også i vinn en ny Windows. Så tar vi det derifra. Bling, bling. Hei da.